Jesus Christ, velkommen alle sammen tilbake til en ny episode av Nergata her på Nergata-kanalen. Jeg måtte bare flille litt, for det var fantastisk hvordan når vi tok og zoomet inn på en måte på oss, eller tok over til våre scener, så at alle har den der i synkront. Med delayen så var det til og med synkront, så det betyr at en av dere var off-sync, at dere ikke kan danse, men det behøver vi ikke ta nå. Først og fremst må vi ta navn. Jeg heter Patrick, a.k.a. Torres. Jeg har med meg i dag alltid som min lillebror, kjære bror. Hei hei, Simon, a.k.a. Maxi. Og så har vi også med oss Ole, a.k.a. Fauskes store sønn. Skam. Den ene episoden av Skam fra Fauske, der har vi da også Ole, a.k.a. Voldelige Ole. Velkommen. Takk. Og, takk for sist. Jeg innså nå at denne t-skjorta, jeg har fått endelig Spett Game t-skjorta, den var ikke helt tørr etter jeg var på LAN forrige uke, for vi kan hoppe rett inn i det at vi var jo, vi utsatte jo forrige ukes sending, fordi Simon skulle egentlig ha den selv, fordi jeg var på tur hjemme fra Spettland og sånn, men så var det ikke den av, så vi tok hele avlyst den, og så tok jeg hele og slo hardt tilbake og hentet inn enda en nordlending. Det synes jeg var en god idé. Det er sånn det må være. Ja, absolutt. Hvordan har det vært med dere, boys? Alt vel? Og bare helt fantastisk trøtt og sliten bestandig. Er ikke det sånn det er når man er kommet ut i jobb, at det er veldig bestandig trøtt og sliten? Jo, det er noe sånt. Helga, ja. Og så når helga kommer, så er det sånn, uff, hvis du har noen planer. Faen, og, ja, ikke sant. Jeg hadde liksom planer på fredagen denne helga da. Ja. Være på min første lønningspils. Oi, hvordan gikk det? Ja. Var det like kjedelig som jeg ser før med at det var med kun lærere? Nei, men det var det som var litt festlig, det var noen på SFO som arrangerte her. Så det var sånn, på SFO? Det høres så feil ut når du sier det, du vet det. Ja, det var fjerdeklassing som... Og du bare, I'm there! Men det var altså SFO-folk som hadde hjemme hos seg, og så for vi ut på byen og sånne ting. Men det var litt trist da med det at det var, vi var bare tre lærere der. Resten var SFO-folk. Og jeg har aldri følt meg så gammel for hele mitt liv på en fest. Det var liksom, vi spilte beer pong. Det var den ene læreren hadde med seg sånn her ordentlig beer pong som du bretter ut og stiller opp på, ikke sant? Sånn skikkelig fancy shit. Jaha. Og så spiller vi der, og så gjør jeg det plutselig helt fantastisk stort. Og at jeg treffet tre kopper etter en annen, sånn, bam, bam, bam. Liksom, jeg har akkurat stått og sagt at jeg er dårlig i det her. Så jeg treffet tre kopper etter en annen. Og så begynner de å sutte de her da de vi spilte mot. Fordi at det var jo SFO-folk mot, da jeg og en annen fyr som er lærer da. Og da begynte de å sutte litt sånn, å nei, vi kan ikke ta opp mot lærerne. Og da begynte jeg å tenke sånn, oi, hvor gammel er jeg egentlig? Hvor gammel er du egentlig? Ja, sant. Ja, men hvor gammel er du egentlig? 90. Ja, du er bare ett år eldre enn meg, så du har ennå mange gode år igjen, forhåpentligvis. Ja, det håper jeg. Ja. Så. Nei, men ja, det var koselig det. Absolutt, det var koselig å fære og herje og styre på, og ja, hva man skal si. Det er bestandig artig når man kan se på andre som ikke tåler alkohol like godt som en selv. Det er bestandig koselig. Nice. Men vi har ikke sagt hei til chatten vår, snakker vi bruk. Simon, du har tydeligvis noen issues med lyd. Vent litt, la meg sjekk. Har jeg issues med lyd? Ja, nå skrur det jo akkurat veldig mye ned. Jeg kan skru meg litt opp igjen. Men jeg hører ikke at Simon laver for det. Nei. Synes det fungerer helt fint der, så... Ja, vi får satt på at det går bra nå, i hvert fall. Jeg skrur deg opp litt igjen. Marte sier der, ja, så da er vi helt ok. Så, Simon, vi har sagt hei til Marte, som har kommentert. Jeg tar på meg brillene, du skal si hei til resten. Hei. Hei, Petter og Johanna, Sander og Jaran og Vil H. Ole Politi er her. Tror du han er politi? Oi. Tror du han er brandmann? Sorry. Jeg vil tippe brand. Ja, Markus. Good joke. Ten på listen again. Og Living og Fredrik er her. Jons er også her. Og Nina. Er her. Ja, er ikke Marte her? Liksom. Jo, Patrik sa jo Marte. Jeg starter med Marte, ja.
Keep up with the pace her nå, Ole. Det okay. Gå litt fort i svingen, vet du, stakkars. Ja, jeg skjønner det. Det er vanskelig å henge med. Ja. Men det må ses forresten, når vi nå masse nordlendinger som sitter her. Ja. Han som har arrangert denne lønningsprisen, ja. Han fra Sandnessjøen, eller han har liksom slekt for seg. Noe av det første jeg sa til han, sånn på kødd, når jeg liksom møttes og sa, ja, nei, han var nordlendingen også. Og jeg bare, å, kult, ja, ok, hvor er det fra, liksom? Nei, Sandnessjøen, han har slekt der. Og så jeg bare, åja, men da kan ikke vi være venner, vet du, for jeg er fra Mo i Rana. Og jeg kødda jo litt sånn, men han virket å ta det jævlig seriøst. Så jeg var litt sånn, kan ikke være venner, eller? Altså, jeg er mer på han, jeg, altså. Men en gang jeg hører det, det skjer sånn, sorry, det går liksom ikke. Ja, jeg tror vi er Fauske-væringer, og dere Rana-væringer, vi har noe til felles. Så det at vi alle avskyr Sandnessjøen, altså, det er jo en ting vi kan ha til felles. Det setter jeg veldig stor. Det er viktig at vi finner et fellesskap, Ole. Noe å hate sammen, og det kan vi være enige om at det er Sandnessjøen. Så det er grei. An enemy of my enemy is my friend. Yes. Mm. Yes, there we go. Yes. Ole, nok en gang du går litt fort for Ole, så Ole må tenke litt. Jeg er litt sløv nå, ok? Jeg har vært i slåsskamp på Rognan i kveld, så... Ja, se der, ja. Vi ser jo at du er jo patchet opp her på hånda. Ja, det er som et jævla... Det er som en betennelse. Betent revhold hele armen her nå, vet du. Jeg har ikke så mye erfaring med det, så... Jeg har bare vært og fylt på litt blekk på den tatueringen her, så nå skal den forhåpentligvis se enda bedre ut enn hva den allerede gjør. Men det gjorde enda mye under denne gangen, fordi at nå var huden litt tynnere, fordi at du har jo fått ny hud der, Ole. Så den huden er ikke like tjukk som den vanligvis ville ha vært. Nei. Så, ja. Ok. For du synes noen satt og karvet med en kniv inn i armen, ikke sant? Så det var, jeg satt veldig stor pris på det. Takk, Geir! Ja. Bra, Geir! Nei, men så er du... It's not gear, du heter gear. Nei, men er du ferdig med tatueringen nå da, Ole? Forhåpentligvis. Jeg bør være ferdig med den, for jeg takler ikke mer torturering på armene nå. Og det er sånn, hver gang jeg har vært der nå, så jeg tenkte at jeg skal faen ikke ta jævla tatuering igjen, ikke sant? Det går jo over etter to uker da. Ja. Men akkurat den perioden her, når du enda bare har plassen på, altså når du skal gro tatueringen, det er drit. Jeg hater det. Mm. Gjør så vondt. Ja, men jeg er helt enig med deg. Det er som at du har tatt en Viagra-pille, og så bare armen er blodrød og full av blod og helt jævlig, og det skjer alt for lenge, og du får det ikke vekk. Ja, nok en gang nok, ikke er det for mye. Skatt jeg, Gud, skatt jeg med Viagra. Så, du vet, Ole, hvis den tilstanden var lenger enn 4 timer, så skal du oppsøke lege. Ja, det er sterkt ikke. Hva er det vi snakker om nå? Viagra, eller hva? Ok. Men hva er planen videre? Skal du ha full sliv, liksom? Eller er du ferdig med det der? Altså, før så hadde jeg ikke utgangspunktet tenkt på det. For jeg har alltid tenkt at sliv og sånn, det er litt harrig, ikke sant? Det er litt sånn, hva faen har du tenkt på? Og så fikk jeg jo denne da, og nå er jeg litt sånn, jeg må kanskje bare gjøre ferdig hele armen. Også etterpå få en svær på brøst der i tillegg, så jeg tror nok, jeg er nok ikke ferdig, dessverre. Men det er litt sånn der med tatueringen, enten så får man en eller så får man flere. Simen, du stopper jo på en. Ja, men jeg har lyst på en til. Har du det? Jeg har jo sagt hele tiden at når jeg får sixpack, så skal jeg ha sånn tekst på ribcagen der det står anywhere the wind blows. Men det er jo den sixpacken som bare aldri kommer. Anywhere the wind blows? Anywhere the wind blows. Da kan de som vet hva Queen er for nå få lov å tenke på den, og så resten kan gå og legge dere. Hva det har med sixpack å gjøre? Det hadde ikke noe med sixpack å gjøre, det var mer det at liksom før å ha tett... Åja, ok! Jeg begynte å lure om det var sånn, hvordan vin for imellom sixpack? Og så bare, anywhere the wind blows. I'm hashtag deep, der har du med liksom. Ja, oi. Ok, ja, never mind. Det var det ikke. Det er jo fra sangtekst til Bohemian Rhapsody, ikke sant? Ja, ja, ok. Men, ja. Det føler jeg er litt sangtekst og sånn, det er litt show-off. Det er jo logo til band. Hva er det du har, Ole? Hæ? Nei, du, jeg har mye rart. Jeg har en band-logo øverst der. Til et band som heter Weezer, og så har jeg en Super Mario-sopp der det står Player 1. Dette var min første da, men dette tok jeg etter hvert da. Hun Marte, hun jeg bor i da med, hun har samme denne tatueringen, bare at det står Player 2. I know, risky game, I know. Og så har jeg... Diabetes.
Og så, la meg få vise kroppen min i fred nå. Ja, ok, sorry. Ja, det internett trenger for meg seg dette. Og så har jeg genote her. Jeg så jævlig musikalsk, noe jeg egentlig ikke er. Sorry, jeg trodde det var G. Jeg trodde det var original G, jeg trodde det var. Nei, og så har jeg... Jeg fikk ikke med meg, hva du hadde for noe? Nå må du følge med, nå går det faktisk veldig. Ja, må du følge med, Simen. Ja, sorry. Genote, du må se på den sånn. Ja, sånn, ja, ok. Ja, og så har jeg en maske på brøstet her. Ja. Og jeg trodde den masken på brøstet der var den som skulle gjøre vondt, men jeg begynte på den her bad boyen som er da en hel skau som er oppover armene mine. Mm. Og jeg faen ikke møtt smerte før jeg begynte med den, altså det skal jeg love deg. og jeg har i utgangspunktet nålskrek, altså jeg tar faen ikke sprøyte for eksempel. Så første gang jeg skulle ta tatuering så var jeg jo livredd, men så innså jeg at nei, det er jo ikke stille. Så ja, her ser du, nå har jeg litt flekka her og der, så vi verre med årene. Ja. Ja, sant. Det skjønner jeg godt. Jeg har lyst til å ta flere tattis, jeg skal innrømme det. Men hittil så har det vært at man ikke hadde penger til det, og ikke tid, og ikke alt sånn her mulig mindshit. Og så er det litt sånn her, jeg vil jo gjerne at det skal bety noe, ikke sant? Det går over etter hvert. Ja, sant. Nå er det mer sånn her. Vet du hva? Jeg er jævlig glad i plusstegn. Jeg tar 17 pluss på puppen, nei. Forever 17, det husker vi frem til. Ja, sant. Kanskje det. Nei, men jeg føler liksom det må, for min del da, så må det ha en liten story på seg da. Annet enn at liksom, jeg synes det er tøft med tribal, så jeg tar tribal tattoo. Nei, men tribal, det er vel ingen som er med selvrespekt for seg selv som synes tribal er kul. Patrick, har du tribals? Nei, jeg har ikke det. Nei, det er ingen som synes det er kult. Jeg likte at du spurte først, jeg er litt mer andre veien. Jeg sier bare, fy faen, band-tatuering, det er gøy. Åh, oh, faen, du har det. Oi, skal vi se. Anyways. Yeah. Anyways. Yeah. Ja, men det er fint. Fint. Ja. Simen, vi har en flott aktiv chat også. Det er veldig, veldig hyggelig at dere skriver i chatten. Vi ser at dere skriver. Jeg vil faen ikke å lese det. Jo, det gjør vi for så vidt. Det var veldig mye sånn random spørsmål her før. Johanna spør om kneet mitt er bedre. Nei, det er det samme kneet som jeg alltid hadde. Men sånn går det nå. Skal vi se. Living, say noe litt lengre. What? Hadde nesten ikke noe blod eller skorpe på min. Eneste ubehaget mitt var at huden var stram, så om man var solbrent og klødd bare alle andre steder enn på armen. Hæ? Steder på armen enn på tatueringen. Hva du skulle gjøre? Hva du skulle frem til, Simen? Skulle du si noe? Nei, ingenting. Nei. Nei. Bare les chatten du da, Simen. Anyways. Jævla norsklærer. Det er så langt bort, vet du. Jeg ser så dårlig. Det var så langt borti her, vet du. Det er vanskelig å titte. Svarer han, Livinger. Svarer han. Har deres tatueringer klødd ofte? Jeg følte ikke min ord. Jeg ble advart når jeg begynte å tatuere meg om at det er det verste. Det er klørt så jævlig, ikke sant? Men jeg har aldri hatt det problemet. Den her er vel kanskje den som har vært verst, at jeg har klødd, men da har jeg på en måte bare klødd litt over, på en måte, sånn at det føles ut som jeg klør det, som at jeg ikke gjør det. My brain! Rinner magikeren. Enn du det, brødderen? Nei, men, nei, min, jeg kan ikke huske at min klødde noe særlig. Jeg bare smørte den med sånn her krem og my shit, og så gikk det bra. Det var liksom, ja, nei, jeg kan ikke huske at den, jeg kan ikke huske når jeg tok tatueringen at jeg var forberedt på at det her skulle gjøre så jævlig vondt, og det skulle ta så lang tid, og det. Men det var jo bare å legge seg på magen og sette på film på iPaden, eller hva det var. Dere har det samme tatuering? Ja. Ja. Kan jeg få se din, Simen? Nei. Oi. Vi har ikke rom for sånn sexiness på YouTube. Du viser jo aldri frem, da, Brunner. Men dere har jo meg, på kanalen, så... Au! Yes, takk for i dag, da snakkes vi, det var hyggelig. Jeg mener at jeg må jo range med t-skjorta for å få det til, da. Ja, ok. Ja. Det er jo for at den er jo bak på her, sant? Ok, den er bak på ryggen, det var egentlig bare det jeg ville vet. Åja, sånn ja. Men hvordan var det å tatovere seg på ryggen? Fordi at jeg klarer liksom ikke helt å se for meg om det er godt eller ondt eller middelmådig. Middelmådig vil jeg si. Helt sånn her, ja. Ikke noe. Det eneste som er litt kjipt med å ha tatovering der, skal jeg inn hjem selv. Det er at jeg... Ja, og at jeg på en måte glemmer litt bort at den er der til tider. Så det er litt sånn... Ja. Men Patrick, du som har da flere, som har litt på flere plasser, vil du si at ryggen var en ond plass sammenlignet med...
Nei. Men du hørte at jeg bæsja totalt på deg, Simon. Bare, nei, Patrick, du har flere, så jeg spør heller deg. Nei, men det er litt det. Nei, men det går fint, det. Han, Simon har ikke meningen, han har sett. Nei, det som... nei, det er klart... jeg føler jo at jeg har veldig mye med tatovøren å gjøre. Og det er klart, min første var det verste, fordi at den tatovøren der var revet. Det er da Frank's Tattoo på Mo i Rana og Gran Canaria. Han har to shops, så ikke fælt han. Oi, hvis han har en shop i Gran Canaria, da holder du deg unna. Men det er klart, jeg var jo bare fylt akkurat 17, eller hva det var for noe, og hadde med meg moderen for å få lov å ta den, og whatever. Jeg vet ikke helt om det er sånn reglene fungerer, men jeg fikk i hvert fall lov å ta den da. Og det var liksom en sånn her, hvis jeg skulle slutte å tegne på meg selv, for det var en sånn her greie, at jeg hadde så lyst på tatuering at jeg drev å tegne med penne og styre og stedet. Ja da, var jo, har vært der også. Så, ja, så jeg fikk han da til å ta den tatuering, og han var veldig, altså, veldig dårlig. Jeg har en veldig sånn kjedelig en, som er en sånn bjørnepote her. Veldig enkel greie. Men fylle, altså der, når jeg har jo tatt andre brøster også, med tatueringer for broderen og sånne ting, og da, de tatoverene som har sett det, de har reagert på hvor dårlig den var, for at han har tatt alt for djupt og alt sånne ting, så jeg blødde jo masse. Det var det som var det største problemet mitt faktisk med det første, at jeg blødde så sinnssykt mye. Eller altså, ikke sint, det var ikke noe at det stod ut, det var ikke det jeg mente, men i forhold til en vanlig tatovering da, så var det ganske bad. Så, nei, jeg synes jo den var... Men tror ikke du brøstet var en ond plass? Jo, det, altså det var jo ondt i tillegg, fordi at jeg var jo... På den tiden, tror dere det, så var jeg ganske mye tynnere enn jeg var nå. Så det var liksom... Han sto jo da og bare dirret på de øverste her da. Så var det liksom... Det var jo rett på ribbeinet her, ikke sant? Og bare... så det var egentlig noe av det verste med den tatueringen da. Så jeg vil si at brøstet er ganske heavy. Nå vet jeg jo fra erfaringen at faren vår, som bruker å være i chatten også... Han hadde jo en tatuering han hadde planlagt rundt armen her, ikke sant, som skulle gå hele veien rundt. Men han måtte stoppe når han kom hit et. Han skulle ha den midtgarsarmen, ikke sant. Men det ble så vondt at han måtte stoppe her da, og så improvisert dem noen greier. Men det skjønner jeg godt, ass. Så han er litt sånn halvvis improvisert. Det er det jeg skulle gjort på den her. Det er det jeg skulle bare stoppe liksom, når treet kom opp hit. Nei, bare la det være en stubbe her. Ja. Det går bra. Ja. Du vet, deforestation og sånn, ja. Det her er sånn miljøtatovering. Se skogen bare kappa bort ifra oss og alt det der. Det er frekst, det er med MDG, vet du. Ja. Det er tatoveringen for å vise det. Ikke MDG. Ja, fair enough. Simon, fikk du med deg valget forresten? Ja, når vi er inn på det. Ja, jeg fikk med meg valget. Jeg er dypt skuffet som vanlig. Har du lyst til å si hva du stemte, Simon? Jeg stemte SV. Stemte SV? Du har byttet i år, faktisk. Ja. Motherfucker! Sorry, bra. Jeg glemte å skru av lyden. Sånn. Men ja, jeg, altså i år, altså... Mange ganger har man egentlig stemt nå. Jeg vil tenke sånn. Jo, ja, men jo, jeg har stemt to ganger. På stortingsvalget. Ja, sant. Og de to andre gangene har det vel vært AP, og så nå har man søttet seg litt mer inn i ting, og så har det vært om til SV, fordi at jeg... var mest enig med deres politikk da. De har jo gjort det superbra i år i forhold til... Ja, det er klart. Jeg tror det er derfor Arbeiderpartiet gjorde det så dårlig. Det er fordi de har lekket ut velgere til både SV og Rødt. Fordi de to partiene gjorde det jo jævlig bra sammen med Senterpartiet. Ja, det er klart. Men jeg, altså... Jeg må innrømme at... Kanskje man ikke skal bli før politisk heller, men jeg må innrømme at når noe Høyre vant og det ble blått, så tenkte jeg liksom... Ok, vi skal... Jeg skal ærlig innrømme at jeg har ikke søttet meg så steike mye inn i deres politikk. Jeg har bare fått med meg at jeg er litt uenig. Så da søkte jeg liksom opp. Høyre.no, går inn, les hva de står for. Skjønner ikke en dritt av hva de står for, fordi at det var så lite konkret. Det var liksom ikke, det var ikke noe sånn her, det her skal vi gjøre. Det var bare sånn her, vi sats på kollektivtilbudet. Ja vel. Og så er det mye motmasse. Sats du alt på svart 24, eller hva du, altså, hva du gjør for noe? Sent, altså... casino... Ikke sånn... Men ikke sant, altså, det var så lite spesifikt, jeg ble bare... Og de tingene jeg var spesifikt på, var jeg bare sånn, nei, fy faen, det her er jeg så uenig. Jeg hadde jo håpet at jeg skulle gå inn og så var det sånn, ja, men ta sånn, det går jo greit, liksom. Og så var jeg, nope, faen. Her var jeg... Flytt til Sverige. Ja. Jeg tror det, mitt største problem er egentlig med de neste 4 årene, det er bare det at jeg må se mer av trynet til Sylvi Listhaug i media.
med makt. Men er ikke hun litt sånn som en Donald Trump, at på en måte du vil egentlig ikke ha henne der, men det er jo underholdende at hun er der. Nei, hun er ikke underholdende, jeg blir bare forbannet når jeg ser hun. Ja, men sånn, det skjønner jeg godt. Hun er max. Sorry. Jeg prøvde å være snitt. Jeg har ikke ansvar for mine uttaler. Det gjør nok ingenting. Både Jaran og KRM sier typisk at lærere stemmer SV. Det er faktisk ganske typisk da, for at SV satser ganske hardt på lærere. Så det er liksom... Så er det typisk politifolk å stemme høyre, som jeg skjønte. Ah, ja, det er jo. Det visste ikke jeg faktisk. Ja vel. Ja, men hva dere stemte da, hvis vi likevel skal sette out folk? Har du ikke hørt podcasten vår? Nei. Har du ikke hørt podcasten til Bjørn? Jeg har hørt et kvarter på den første, og så... Glemte jeg å finne han frem igjen når jeg skulle høre videre. Sure. Og der, jo, men ok, så der får vi altså høre hva dere to stemte. Ja, vi går vel veldig mye inn på det, men jeg kan si det sånn at første gang jeg stemte på stortingsvalget, så stemte Arbeiderpartiet. Altid følt meg hjemme hos de, men så de siste årene så har jeg følt at Nei, dere er kanskje ikke så annerledes fra Høyre enn jo lenger allikevel, spesielt ikke nå som Jonas Gahr Støre driver på å styre skuta der. Så jeg fant ut at vi må se litt mer til venstre, og litt mer til venstre endte jo opp med veldig mye mer til venstre, så jeg endte opp på rødt i år. Ja, det er så der, ja. Ja. Enn du, Patrik? Nei, jeg var mer sånn som vi snakket om også i podcasten, at jeg var ganske bestemt for at jeg blir å gå for Arbeiderpartiet i år igjen, fordi jeg føler sakene er riktige, selv om deres frontfigur blir litt sånn... Ja, jeg liker ikke helt han, så er det litt mer det at jeg støtter jo partiet mer enn jeg støtter han. Så jeg var litt sånn her, jeg drev og vurdert SV og Rødt i den retningen der, men endte jo da tilbake igjen på Arbeiderpartiet igjen, gjorde jeg. Men igjen da, så prøvde jeg jo bare, jeg vet at det har lite å si, men bare for syns skyld så tok jeg å endre litt på rekkefølgene for de representantene som var i mitt nærområde da, for jeg ville ha mer yngre folk opp. Bare rett og slett fordi jeg ønsket å ha litt mer yngre blod inn i politikken, så jeg stemte på, eller flyttet på en del tre rekkefølger tror jeg var, for å få opp litt eldre folk som er, i hvert fall er under 60. Så det var i hvert fall min spennende valgdag. Men altså, det som jeg synes er så festlig hver gang jeg har stemt på det der, så det er at jeg, altså første gangen jeg stemt, så husker jeg at jeg kom inn, helt med nær klart å stemme, visste egentlig ikke hva jeg gjorde for noe. Men også ser jeg da et parti, står det Piratpartiet, og så blir jeg helt sånn, what the fuck, hvorfor har jeg ikke hørt om det her? Hva er det her for noe? Har du ikke hørt om Piratpartiet? Nei, ikke første gangen jeg stemt. Åja. Siden den gang, så er det sånn på en måte hver gang man har stemt, så har jeg bestemt tenkt sånn, skal ikke bare ta Piratpartiet, bare pur faen, liksom. Skal ikke bare stemme de, liksom. Bare for artig. Jeg må innrømme at jeg tok fram denne her valglappen, eller hva man kaller det, stemmesedden deres, på dagen for å se om de her, for å liksom vurdere, kanskje jeg skal stemme de, bare for at jeg har to kollegaer, en nåværende og en tidligere, som er med i det partiet, og som står som representanter på representantlista. Men når jeg da åpnet den og innså at denne regionen, jeg er jo faktisk i Akershus, jeg er jo ikke i Oslo. Så jeg må faktisk, når jeg åpnet denne regionen, så var det jo ikke noen kjent folk der likevel, så da var det ikke like artig lenger, så da bare... Da gidder du ikke. Nei, da var det ikke. Beklager, folk, jeg skal bare refresh denne screensharingen, så vi kommer straks tilbake. Men fortsett å prate, boys. Ja. Er vi fremdeles på lyd, tydeligvis? Hva vi skal prate om? Nei, men da er det eneste som... Du har undervisning med elevene dine ennå. Nei, det har jeg ikke. Jeg skulle egentlig si at det eneste vi kan gjøre er beatbox, men nå er Patrik tilbake allerede. Ja, nei, vi ordner det her fort. Det er null stress. Ja, det bruker gå så fort. Og vet du hva som gikk fort? Forbannede oppdateringer til PlayerUnknown's Battlegrounds. Har dere fått med dere det her? Slutt å syt. Jeg har fått med meg at det kommer nye gunner, men ellers nede har jeg ikke fått med meg så mye. Nei, altså det her er en interessant valg som de har gjort da, hvor de har nå lagt inn en force på det som kalles for post-processing. Som er da, post-processing er jo da en form for etter...
kan man ska säga då, alltså ökar grafiken med att du kör en extra runda på renderingar och sånt ting. Som ofta kräver lite extra av PC:n. Så i genomsnitt så är det en del folk som har mistat cirka 40 till 50 FPS i det spelet. Jag vet inte vad du tänker för att när ett spel gör såna ting. Det som är bra med PlayerUnknown eller PUBG som vi lika kallar det, det är ju det att de gör ju ting hela tiden. De ändrar ting, de prövar ting och de prövar finuta ting. Men jag vet inte, det att tvinga spelare att ha en högre grafik än det de i utgångspunktet hade, är det rätt väg att gå? Det blir ju lättare att se på streamen då, kanske i hvert fall när du ska spela det, för det ser ju helt jävligt ut på din PC. Jo, men alltså helt ärligt, hvis det går så pass många frames ner så är ju fan mig på minussida snart. Alltså för det där jag syns så tätt att det finns så steke många sån här early access alpha tullball spel som har ganska kraftig engine men som är så dåligt optimaliserat på något sätt att du kräver plötsligt så sjukt kraftig PC. Och hvis PUBG går den samma vägen, är det så att alla må ha 1080 för att du helt ska kan köra det. Så tänker jag att då gör de ju något fel då i mina ögon. Det måste vara att få det här till att kör på en någorlunda grej PC. Jag skönnar inte helt det där för jag har egentligen upplevt några skillnader i frames. Jag började lura på här en kväll när jag satt och spelade, men det var för att jag satt och filmade med Shadowplay som tar en del maskinkraft. Den filmar i 60 FPS i en omänsklig hög bitrate för det är så god kvalitet. Men jag har inte upplevt några skillnader i framen. Jag ligger som cirka mellan 60 till 90 frames och har allt på high. Men har inte du Intel maskin? Må fan ikke spørre meg. Hva er det slags PC du har? Kjøpte komplett. Det var en sånn PC som var bygd til en kunde, men så ville ikke kunden han, så de selgte den til en lav pris, og så kjøpte jeg den. Jeg har et GTX 970 grafikkort og 16 GB og i5 prosessor. Det er ikke verdens beste prosessor akkurat. Nei, men der har du Intel. I serien er Intel. Ja. Og jeg lurer på om det har noe å si, for at det er... De flere som jeg pratar med har jo sagt akkurat det samme som dere sier nå. Men alle de er jo på Intel, og jeg er jo på billig versjon med AMD, ikke sant? Men jeg kjører jo også Intel og 1070. Og jeg er sånn, før updaten så hadde jeg jo 70 frames av og til, og så droppet den ned til 50, liksom når det var veldig intenst. Hvordan klarte du å ha bare 50 hvis du har en 1070? Nei, ikke sant? Det er det jeg lurer litt på det. Og jeg har ikke på high. Jeg har alt på low, jeg. Er du på very low eller low? There's a difference. Men hvordan oppløsning kjører du? Kjører du 1080? Ja. Full oppløsning. Det gjør jeg også, for så vidt. Jeg har ikke prøvd å sette den. Marte har også spillet PUBG etter oppdatering, og hun spiller på en laptop som ikke er veldig bra. Hun må selv om jeg spiller i 720 oppløsning, bare jeg måtte sette ned oppløsningen for å prøve å få noen ekstra frames. Ja. Men det kan ikke være så hun ligger på sånne 10 frames i sekunden, så hun har heller ikke opplevd noen forskjell, så vidt jeg vet. Nå er det lenge siden jeg har vært inne og spilt da, så jeg vet egentlig ikke hva jeg har for noe nå. Skal jeg innom? Ja. Men var det det eneste med updaten på der da, at jeg bare har funnet ut at fuck it, vi skal gjøre det vanskeligere? Men det var vel et nytt våpen nå, og så er det vel lagt til noe tåkemodus, pluss en ny by øverst til høyre på kartet. Riktig. Det kom en ny by, det kom en tåke. Tåke har ikke fått spilt enda, men det er flere som har snakket om at det er the ultimate mode for de som har low-end PC, fordi at du ser så kort. Det gjør det jo super scary. Ja, man må ikke render inn så mye. Nei, ikke sant? Så det er mange med sånn low-end PC som bare, yes, tåke, sweet, er 120 frames, woohoo! Fordi at du ser bare type 100 meter foran deg, og igjen så er det dritscary. Så jeg synes... Ja, men tar spillet hensyn til det, med tanke på renderingen? Ja. Selvfølgelig bare spillet renderer inn alt uansett om det tåker eller ikke. Nei. Det har med distanse. Det er derfor hvis du er på sånn en clear sky mode, og så tar du et 8X og prøver å sikte på et hus med langt under, så ser du at den har en sånn her fucka modell. Ja, veldig forenklet versjon av det, ja. Hva det skal være. Og det er rett og slett på distansekalkuleringen der som er i der Unreal Engine. Men tar den hensyn til at det er lagt inn tåke, og at ok, da trenger jeg ikke å render inn og bakom tåka i det hele tatt? Ja, den gjør det. Det er derfor, hvis du har sånne type ting i et spill, så er det ofte du sliter med liksom, det skal viewpopping. Det vil si at PC-en din ikke klarer å render det tidlig nok hvis ikke sånn, det kameraviewet er satt opp riktig. Så kan du få sånn at du sprenger, og så popper det opp et item eller whatever, som har da tatt litt tid å render mens du har flyttet deg nærmere det. Det skjer hele tiden i Zelda Breath of the Wild. Å, det gjør det? Ja, ok. Ja. Det er jo ikke en veldig...
veldig sterk konsol, men den jo håndholdt, skal jeg si. Men der, det det også sånn, jeg vet ikke, har dere sett på den YouTube-kanalen som heter Boundary Break? Nei, det har jeg ikke sett. Nei, det det min store fascinasjon i livet, det liksom det at han tar spill, la oss si Bioshock for eksempel. Ok. Som et first person shooter spill da. Det han gjør da, det at han kan ta kamera hvor han vil i spillet, så du kan se områder i ting som det ikke er meningen du skal se, liksom, ikke sant? Hvis det en cutscene der en person går vekk og bak en vegg, så kan han da ta kamera og følge etter og se hva som skjer med personen når den går bort. Og du kan få sånn overview-bilde av et område du spiller i, og der er det også veldig interessant, for han tok en episode som spiller han, nei, så tok han kamera hvor han vil i Super Mario Galaxy. Ja. Og i det spillet så startet du med at du er Mario, og du gikk i Mushroom Kingdom, og Peach står langt borte med et slott liksom, og bare står i venka liksom, kom til meg, mus å få her! Jeg sier du. Men det han gjør da, det er at han tar, for ikke sant, han Mario står på startpunktet, ikke sant, så det spillet gjør da, det at den renderer inn alt det du egentlig skal se fra Mario sitt, når du har kamera på Mario. Men han da tar kamera bort på slottet, så ser du da, det er alt veldig sånn, low poly versjon av alt liksom, og det er veldig interessant når du får se liksom, det blir litt sånn som når du får se bakom scenen på en film, ikke sant, du får se hva som foregår bakom kulissene egentlig, og det er veldig interessant, så anbefaler dere å sjekke ut hvis ikke dere har sett det. Mm. Det er veldig mange spill. Bare søk Boundary Break. Jeg kan legge linken i beskrivelsen til de som vil sjekke, for det er, jeg elsker den kanalen. Han tok det også på Last of Us, hvis noen har spillet det. Mm. Og der finner jeg også veldig mye interessant, liksom, sånn her, når du kjører ut av byen i starten av spillet, så kan du liksom zoome inn, så kan du ta kamera og se liksom, på denne gården som brenner og alt sånt her, og se hva som foregår. Det er veldig interessant. Jeg legger inn linken i chatten. Ja, cool. Og nei, altså sånne type ting synes jeg er veldig interessant. Altså, hvis man er et snev av interesse innenfor game design og sånne ting, så er det utrolig interessant å se hvordan de hvordan de lurer PC-ene og hvordan de optimaliserer spill og sånne ting, for det er veldig smarte løsninger for forskjellige ting. For eksempel så er det jo et kjent der, sånn der side-scrolling game, veldig kjent med at eksempel er ferdig hele veien. Jeg vet ikke om du vet det, du som er litt sånn Super Mario-nerd, men grunnen til at det har vært så populært, Super Mario, det var for at den hadde den her, den hadde den kameraføringen som ikke var støkk. Det var det første spillet hvor ikke kameraet var bang on på den karakteren som flyttet seg. For at i Mario så kan du gå takker litt... Takker fra 2D-tida. Ja, nå jeg på 2D-tida. Ikke sant, den her nå følger etter. Det er fantastisk hvordan de gjør sånne ting. For eksempel det med i stedet for å ha en pixel eller et bilde for Mario når han står sånn, og et for han når han står sånn, og et når han står sånn, så har du da et bilde som bare er offset for hver gang. Så du last han karakteren en gang for å spare plass og helt annet. Det er veldig fascinerende for de som synes sånne her ting er litt mer artig og litt mer spennende, som faktisk lærer seg litt. For det er mye syke løsninger de har, altså. Det er veldig smarte folk der ute. Jeg interesserer meg sånn som ikke for spilldesign, jeg har aldri lyst til å gjøre det selv, men jeg synes allikevel er veldig interessant å se hva de gjør og hvordan de gjør det. Så, ja, det blir en som behind the scenes, som du sier. Men jeg tror det er fordi jeg er litt autist også, ikke sant? Jeg har mange rare ting, jeg er så interessant. Ja. Ser den. Når vi snakker om det å være interessert i spill og se på spill, og det å være autist, ikke minst, så foregår det jo nå en turnering i New York. Det finalen går nå i ESL, i CSGO. En av de boysene som har fått det med seg? Nei. Da kan jeg i hvert fall meddele spoilers for de som ikke har sett det enda, men jeg kan meddele at finalen går nå. Vi har da våres, jeg liker å kalle det norske laget FaZe Clan, fordi det er den eneste der vi har en nordmann med. Rain er vel den som har vært lengst i det laget. Laget har blitt byttet ut, og de har store lommeboker. De er liksom sånn, litt sånn menu innenfor fotball. De har masse penger, så nå denne sesongen da, så har de kjøpt seg to av de største spillere som finnes der ute, i tillegg til Kerrigan og hvem andre? Nico. Så har det Rain vært det hele tiden, så har de da i tillegg så har de kjøpt Guardian og Olfmeister, to av de big boys fra de andre lagene. Og jeg vil jo si at kanskje det kjøpet har gått bra, fordi de har kun vunnet noe gjennom gruppespillet og slutspillet. Og nå er det da i finalen best av 5 mot Team Liquid, det leder da 15-3. Det er lattelig hvor mye de knuste, så det her liksom bare hive inn et par $100,000 bare. Sånn liksom, en av de største turneringene som finnes. Ja, der vant de 16-3 på første mappet. Så her kommer det interessant. Jeg vet ikke, hva dere tenker om det at e-sport er kommet til den standen der hvor på en måte
investorer ser at her kan vi kjøpe oss til et bra lag. Det er jo det jeg faktisk stusser mest på her nå, at det kommer såpass langt at du faktisk kjøper spillere. Det har ikke jeg fått med meg en greie i e-sport ennå. Så det er jo dritkult, egentlig, synes jeg. Men samtidig så liker jeg jo egentlig ikke den der tingen som skjer i fotball, med at det er helt sånn mongolide summer de får stenge rundt for en spiller. Jeg synes det virker litt sånn... litt weird, jeg vet ikke. Ja. Ikke det menneskehandel? Jeg vet ikke. Ole. Jeg har egentlig veldig lite mening om e-sport generelt. Jeg tenker at uten at jeg har noe særlig kunnskap om det egentlig, så tenker jeg det at jeg tenker det bra. Fordi at hvis vi vil at e-sport skal bli sett på som en vanlig sport, så får vi, kan vi jo ikke da begynne å klage når det blir behandlet som en vanlig sport med da å kjøpe innspillere til masse penger. Mm. Men så tenker jeg liksom, hva er alternativet? Skal det være sånn, nei, dere har valgt 5 stykker, eller hvor mange det er på et lag? Ja. Dere kan kun være de, dere kan ikke bytte ut ever. Altså, hvordan skal man, hva er alternativet? Ja, ikke sant. Hvis man ikke får lov til å kjøpe innspillere. Nei, altså, jeg synes... Skal man sette i grense? Ja, ikke sant. Nei, jeg synes det er jo veldig interessant da, at et lag sånn som FaZe da, som har så sterk økonomisk støtte i bakhånd der i form av FaZe Clan, at de bare da kan kjøpe seg opp til et topplag, det synes jeg er jo veldig interessant, obviously. Men igjen, som dere sier, det er jo litt likt det som er der fra før, altså av andre typer sport. Men det er jo en risiko, det er jo en risikosport også, altså, det er jo... Absolutt. Folk, de blir å bruke masse penger helt til det er et lag som har blitt investert i flere millioner tap, og da blir folk og investorer trekke seg litt unna, og så blir det der å gå sånn. Det blir å balansere seg, tror jeg. Nei, jeg vet ikke. Det kommer spørsmål inn i chatten her nå. Noah, han spør om hvilke summer snakker vi om når man kjøper en e-sportspiller. Det vet jeg dessverre ikke. Men det eneste jeg vet er jo at mange av de spillerne her, de lever jo på det fulltid, obviously. De fleste som er i toppen, de lever på det på fulltid. Og tjener over gjennomsnittlig bra, for å si det sånn. Over gjennomsnitt av en norsk nordmann. Ja. Det som ofte er litt casen her, det er at for eksempel FaZe da har kjøpt de her spillere og sagt at dere får x antall tusen i måneden for å spille, og spille som dere klarer, og spille som et lag, og det dere vinner, det tar vi. Det er basically det de sier, og så får de da en bonus. Så la oss nå si at laget tar så mye som 50% av pengene. Du har jo et par sånne her sørkoreanske lag og i LCS og sånt der, der organisasjonen tar 100% av pengepremien din uansett. Der er det bare full on business. Der bare gjør du jobben din. Og hvis du ikke klarer å gjøre jobben din, ikke du klarer ikke å vinne, så blir du basically kicket. Men det her er det jeg synes er litt interessant, at vi kommer til det stadiet nå hvor det er så sinnssykt mye penger. Og vi har jo Dota 2 der, jeg vet ikke om dere har følt med på det, men der har vi hatt en sånn her crowdfunding av premiepottene, hvor du kan kjøpe sånne in-game stuffs, sånn som egentlig cases i CSGO var ment skulle være, men det tok bare helt av. Du kjøper ting, og så gir du da halvparten av det går jo da til potten, og halvparten går til Valve. Så Dota International, der er det jo snakk om x antall millioner dollar. Jeg tror forrige gang de arrangerte så var det 11 millioner dollar til første premien, eller noe sånt, eller fordelt på dem. Uansett, du kan selvfølgelig at et lag da fra for eksempel Korea eller spesielt Kina, som da eventuelt tjener så mye penger, de er faktisk set for life i sitt hjemland. Og da hadde du lag som var med bare en gang, det var en femmer av et eller annet kinesisk lag, var med, vant hele greia fordi at de gikk all in, ikke sant, de jobbet med det, de hadde spilt i timesvis, kanskje til og med årsvis, jeg vet ikke. Og liksom for inn, vant hele greia, tok med seg premiepotten, og så du aldri noe mer av dem. Så jeg vet ikke om den premiepotten som var der, var den kanskje for stor for å få et sånt der hype? For det er jo det som jeg synes er bra med CSGO da, det at du har fans som følger laget. Mens her så var det så stor premie at det var liksom basically noen som kom og så stjerte i potten, så bare for de. Og så fikk liksom, communityet fikk ikke noe igjen for det da. De fikk ikke et lag å følge. Det blir aldri for stor pengepremie, altså. Det blir bare mer spennende å se på da, når du vet at herregud, de kan vinne en milliard, jeg vet da faen. En milliard 100 000! Ja. Ja. Nei, men... ja, nei, altså, men jeg synes jo, det er litt som du sier, broderen, med det, at det blir litt dumt hvis det skal være... Eller bli så business-orientert at det ikke blir en sport da. Det blir noen som... For da føler jeg at det er noen som ser money det her, og så utnytter.
Jeg synes det, men det er jo litt naivt også, ikke sant? All sport er jo business, altså fotball, boxing, alt styres av penger og sponsorer. Altså, det er jo ikke fordi at, nei, det er så spennende, det er ikke en som vinner. Nei, det er penger. De hadde jo aldri giddet å gjort det her hvis ikke det var for penger. Altså det er noen som setter vind på det her. Mm. Det er jo ikke et dugnadsprosjekt. Neida. Oh. Nei, jeg tenker spillere burde jo være de som vinner på det her da, ikke de som setter bak meg nå bare... Det er jeg helt enig i. Men kanskje e-sport ender opp med å bli sånn som boxing. Boxing er jo den mest skjettende sporten du kan forestille deg. Med shady bakmenn som tar alle pengene. Kanskje det er e-sporten satser på, ikke sant? De er som boxing, bare enda mer shady. Yay! Ja, hvem vet. Men altså, jeg synes noe uansett at e-sport og sånn verker å være på riktig vei da, med det at det begynner i hvert fall å utforske litt i sånne her, og kjøpe spillere, og at det er mye penger som florerer der. For det som du sier, Ole, at det må jo være litt penger der for at folk skal være interessert. Ja, dessverre. Ja, sant. men får man bare se da. Det har jo hatt en sånn her skikkelig eksplosiv utvikling så langt da. Ja. At det liksom først var det bare sånn, nå har vi... Men er det bare en hype-greie det her? Tror dere at det er sånn at e-sporten sånn krasjer oppover nå, opp, og så når det en peak, og så går det sånn ned igjen? Jeg tror ikke. Det er sånn. Nei, jeg tror heller ikke det. Jeg tror det er fremdeles på oppgang. Jeg mener jo at profesjonaliteten til e-sport kom først med kanskje StarCraft 2, og så enda mer med League of Legends. Men jeg vet ikke om dere er enige med det da. For det er en problem med e-sport er sånn som at for eksempel CS, for de som liker å se CS e-sport, CS blir jo før eller senere å dø ut. CS blir jo, folk blir jo slutt å spille før eller senere. Mens med fotball, det kan du spille i 50 år, og det er tidløst på en måte. Jeg føler det med e-sport, det blir litt sånn, kan det for enkelte som følger med på e-sport bli vanskelig å sette seg inn i et nytt spill, liksom. Hva skal jeg se nå når CS er over? Skal jeg sette meg inn i LoL? What? Hvor? Ja, jeg vet ikke helt. Jeg skjønner poenget ditt, men jeg er ikke helt enig. Fordi at vi har fremdeles, altså allerede nå så har CS vært i 16 år, for min del i hvert fall. Nei, altså jeg bare spør, altså. Jeg skjønner. Jeg ser jo med en gang, pub kom hvor lite CS jeg spilte etter det. Men CS er en sånn ting som jeg har en tendens til å falle tilbake til. Og jeg tror mange har den der feelingen at de faller tilbake til det, men det er et godt poeng det der, for jeg føler kanskje det at en del av de som er gamers, de har en tendens til å lettere sette seg inn i ting, å sette seg inn i nye spill, enn kanskje vår generasjon, og så generasjonen etter oss igjen vil jo ha enda enklere for det, for da har e-sport vært der, de har ikke levd et liv uten at e-sport var en greie, ikke sant? Så jeg lurer på om det kanskje blir enklere da, men jeg vet ikke. Jeg er litt usikker faktisk. Og så tenker jeg, det er så mange forskjellige variabler innenfor e-sport, sånn som CS, altså, du vet aldri før et plutselig en bug eller en dårlig hitbox blir å ødelegge en match for deg, mens med fotball for eksempel, ikke det, jeg ser ikke på fotball, jeg gjør faen i fotball, men fotball... Det er masse hitbox å ødelegge. men i fotball så er det liksom det fysiske menneske, det er altså det som går feil der, det gjør du eventuelt selv feil som menneske, det er ikke omgivelsene som fucker det opp for deg, sånn som det kan være i et spill. Eller at en PC, du vet aldri at en PC plutselig krasjer, han kan være fri for virus, han kan være totally up to date, plutselig så krasjer han. Det er alltid noe, det lille ustabile med en PC, og du har en hel sport som styres gjennom en PC. Og det er akkurat der jeg sliter med at jeg klarer ikke å sidestille e-sport helt ennå med vanlig sport som ski eller fotball. For jeg føler at det er så mange variabler innenfor e-sporten som kan på en måte, som man ikke selv kan kontrollere. Jo, men der er også main, jeg mener jo for eksempel... Det kan være mine fordommer også, selvfølgelig. Jo, men se på fotball da. Se på fotball. Vi tar det som et eksempel, fordi det er en av de mest kjente sportene som er der ute. Det er jo ikke noe til å legge en stor del. Og det er millioner, milliarder som kan fotball og spille fotball og skjønne det. Så derfor går det an til å se på det. Men der også har du jo faktorer i form av for eksempel... Jeg husker selv når du var og spilt fotballkamper, og det regnet for eksempel. Og du skulle prøve å sende passning, og så ble ballen støkk i en damm. Ikke sant? Du har jo samme utfordringer der som du vil ha på alt annet, mener jeg da. Jo, men jeg føler regn... Dårlig dommer... Vi er alle vokst opp med regn, altså... Det er en naturlig hindring! Det er ikke sånn at det kan være regn i siden, altså... Sånn som med bugs og glitches, for eksempel, de har aldri noen konsistens bak seg. Det kan være hva faen som helst. Det er ikke sånn at det plutselig begynner å regne kjøttboller fra himmelen,
og biler datt ned fra overalt. Sier ikke det? Har du ikke sett den siste filmen til Pixar? Der regner det. Nei, men jeg skjønner hvor du vil henne, men igjen da, så er det, se, du har en X-faktor der med ting som kan skje, altså når du både spiller fotball også. Jeg mener den største feilen, eller det som er vanskeligst med fotball eller sport generelt, er at vi må jo ha en dommer som avgjør om du eller du hadde rett. En PC er nøytral uansett hvordan du ser på, hvis du ser bort fra sånne bugs og sånne ting. Så er det liksom, hvis du traff han, så traff du han. Det står kalkulert her at du traff han. Hvis, om ballen var inne eller ikke i Rocket League, ikke sant? Sånne ting. Mens, mens ute blant, på en måte, blant ekte folk, så vil du alltid ha en menneskelig feil. De har jo nå introdusert muligheten for å... hva det heter? I dispute, hva det heter på norsk. Og dispute noe. Og dispute noe. Vær uenig i noe. Ja, altså du sier jeg var uenig i den, den, den avgjørelsen, jeg husker ikke hvor jeg er. Den avgjørelsen som den dommeren gjorde i tennis. Protester. Ja, du kan protestere. Protester på avgjørelsen. Og da kan de review det med PC. Eller sånn der kamera og sånt. For da har de faktisk rekordet tennisballen for å se om den var inne eller ute. Og det har de lov å gjøre fire ganger. Det er noe introdusert allerede. Det har de lov å gjøre fire ganger, tror jeg. Jeg tror det er fire ganger. Enten så var det to ganger hver, eller så var det fire ganger hver i løpet av en match, kan de si, hei, hei, jeg er uenig der, få PC-en til å sjekke om du faktisk så riktig eller ikke. Ja. Jeg vet ikke hvordan, burde man ikke, altså noen argumenterer for at da ødelegger vi sporten med en gang du får PC-en til å bare sjekke det hele tiden, sånn at det er 100% fair. Men jeg vet ikke. Jeg vil da kanskje, nei, jeg vil kanskje ha det. Ja, jeg synes også det blir sinnet forut. Hvorfor ikke, tenker jeg. Men jeg tenker på, når vi snakker om e-sport og sammenligner det med sport og sånne ting, ja. Så tror jeg vi må også bare ta til takke med det at det går ikke an egentlig å sammenligne e-sport med noe. Det er liksom noe nytt eget som... Helt egen. Ja, det blir liksom å kjøre sin egen greie og hvordan utviklingen blir. Jeg tror ikke det blir sånn at den blir den samme sånn som e-sport og sånne ting. Det blir jo hver... andre faktorer der som gjør at vi kan liksom ikke si ok, men ja, sånn skjedde i fotball, så da blir det å skje e-sport, for eksempel. Nei, det er sant. Jeg tror det blir bare en helt annen ting. Jeg tror man må bare vende seg til at det her er noe helt nytt man må få høyet rundt. Og det er kanskje også derfor det er vanskelig for mange å på en måte se at e-sport er en greie, da. Mm. At det liksom er folk som sitter og kjemper og... Jeg tror det har noe med at vi, så, vi vil plassere dem i en bås som allerede eksisterer. Vi, altså, lage en ny bås, det er jævlig komplisert. Kan vi ikke hide i en bås vi har fra før av? Ja. Hide i boksen av kjente ting som vi kan, ikke sant? Ja. Så, ja. Og det er nok der jeg også er litt biast. At jeg for selv føler at jeg vil legge det en plass der jeg allerede vet at det er noe. Ikke noe nytt. Ja. Nei, men det er jo uansett litt sånn interessant å se hvordan det går videre. Og jeg har hvertfall full forståelse for de som kanskje er et par hakk eldre enn oss som ikke skjønner at det her er en greie. Liksom, oi, de sitter og spiller dataspill mot hverandre, ja. Ja vel, den er grei. Jeg liker veldig godt den argumentasjonen bare, hei, se på noen spill dataspill, hvorfor gjør du det ikke bare selv? Hva er det x antall tusen gjør hver søndag? Det samme sa alle til meg når jeg var jævlig god. Guitar Hero, jeg var sånn, blant Norges beste, I shit you not, sjekk lederlisten på Wii fra 2008. Men, da sa alle til meg, okay. Alle sa sorry. Til meg liksom, at du bare lærte å spille gitar, jeg er sånn, hva faen, hvorfor setter du å spille FIFA, din moron? Sånn, det er artig, gi faen. Ja, leave me the fuck alone. Nei, men, ja, ja. Hva du skulle si nå? Nei, og det samme var faren til søsteren min. For han stusset sånn over at jeg satt og så på sånne unboxing-greier på YouTube. Ja, ja, ja. Så, jeg synes det er artig å se på. Hvorfor ser du på fotball? Hvorfor spiller du ikke det selv? Jesus. Da måtte han på en måte bare sånn... Because you're ja. Fat fuck, skulle jeg sagt. Og så bare... Nei, men jeg har satt og sett igjennom det her... Steam-biblioteket mitt og sett over antall timer og antall timer i liga og sånne ting. Så jeg tenkte på at hvis jeg brukt en tiendedel av det på å lære meg et instrument, så har jeg jo faen meg vært verdensmester i det instrumentet. Altså, det er litt trist, egentlig. Men samtidig så er det jo sånn, jeg tror vi lærer noe av det her gaming. Altså, som du nevnte, Patrick, at man tar nye spill lettere, og jeg tror man tar nye utfordringer, nye sånn teknologiske greier lettere hvis man er vant med å bruke en PC, og vant med å spille litt spill, og vant med å problemløse litt og sånne ting. Og det ser jeg jo nå i jobben min også, med det at vi har iPads og sånn der. Og da er det liksom, ja, nå skal vi på iPad-kurs og lære oss de her appene.
Herregud, kan ikke du gi meg navnet på appen, så skal jeg klare å lære meg den selv på 10 minutter. For det mye enklere for meg å gå inn, bare bli kjent med appen, trykk, ok, sånn brukte du den ferdig, i stedet for å sette deg. Og så trykker vi på nytt dokument. Det er plussen oppe i høyre hjørnet, det, ja. Ja, akkurat som alle andre appen. Jesus! La meg gjøre det selv. Ja. En video på 3 minutter, så kan jeg lære meg det her. Null stress, sant? jeg ser det så før meg du på sånn her datakurs som du må ha. Åh, det er så funny. Ja, jeg har vært på det. Jeg slapp unna et som jeg var forrige uka da. Fordi at da fikk jeg beskjed fra rektoren min med det at bare du trenger ikke å fære på det. Jeg bare, takk skal du ha. Hva det var for noe da? Det var jo også sånne iPad-greier. Altså, mer sånn her om explain everything og noe sånn her pappa da, som vi bruker i skolen. Mm. Som noen gang, det er bare sånn, gi meg navnet. Gi meg en bøy. Nei. Nei, men så skal jeg alltid skal lære meg appen selv. Mm. Altså, for det er jo så intuitivt også, du trenger jo ikke å ha sett den før en gang. Mm. Det er liksom det samme ikonen. Ja. Oi, død Simon nå? Ja, Simon kobler ut. Men han er tilbake nå, det er nødvendig stress. Nei, men det er litt interessant det du sier det, for det er jo bevisst at når du gamer og sånne ting, så får du jo økt refleks og økt løsnings... et eller annet sånn her, ja. Orientering. Så er det jo... Det er jo veldig sosialt også. Ja, ja, det er klart, det er klart. Og det der folk... Jeg tror det er de som er under vår, eller før vår generasjon da, som ikke, de sliter litt med å forstå det der. At det faktisk er et sosialt aspekt her også. Med at du setter jo med kompisene dine hver kveld, eller ta mitt tilfelle, jeg setter jo stort sett hver kveld. Setter jo gamen to til tre, kanskje 4 timer, ikke sant? Og det er tid jeg er i land med mine venner. Altså jeg setter fleip, og vi driver og har det artig, og vi opplever ting i lag. Det er det samme som før i tiden, så for du ut på byen og tok en pils. Og du er sint på det, ja. Jeg skulle si det kjeft litt på de. Og kjeft litt på de. Altså, jeg skjønner ikke hvorfor... Nå, jeg hatet det der, det blir en greie. Det der er fast, altså. Ja, jeg vet det, og jeg føler ikke at det er rettferdig. Jo, det er det. Nei. Hva som har fastet seg nå, det at du blir sint. Og så sier du at det ikke er rettferdig. Hva du snakker om nå? Jeg føler ikke jeg er så ofte... Skjør opp, ok, det må jeg inn. Dritte. Du er ikke så ofte sint. Men du, for å ta en liten story på det, og lære seg noe i spill. Jeg husker at vi, Simon, vi lærte oss, eller vi oppdaget en mod til CS. CS var jo mod til Half-Life, og så kom det flere mods der, og så fikk vi da Half-Life. Nei, ikke Half-Life, sorry. Day of Defeat, husker du det? Åh, yes! Og før jeg og Simon fikk oss PC, så var vi på Fragger nettcafé i Morana. Brukt masse penger der, det betalte du per time du satt på en sånn her nettcafé. 30 kroner for en halvtime. Var det det kostet, kanskje? Ja. Eller var det 40 kroner for en halvtime? Ja. Det var så moderne at de hadde en internettcafé. Jo, da. Det var mange timer. Ja, mange timer nede i den bula der, altså, før folk begynte å kjøpe seg PC. Var der nede og spilte CS. Ja, satt og spilte CS, og... Jeg husker, første gang jeg spilte på Dust 2, så campet jeg i spawn, for jeg kunne jo ikke spille. Så jeg satt i spawn, satt meg utenfor B-halls, kommer en kar opp ramp i T-spawn da, det her er jo public match. Setter meg av en, for jeg endelig fått av, og jeg ville jo være Sniper Wolf. Og så skjøter jeg han, og da var det den lokale Fragger-gearen, så han klikket en kar som heter Gisle, litt større, litt røslig kar. Klikket bort i hjørnet og liksom bare «Come on, sir! Can I answer a sniper wolf?» Og så kom han... Er det sånn det begynte? Shut up. Og så kom han gående bortover, og jeg husker den dag i dag, jeg var jo ganske spinkel av meg, så jeg liksom bare «Ja, jeg heter Sniper Wolf», og så liksom slo han meg i hodet på headsetet. Banket headsetet ned i, det var dritondt, ned i høvet på meg liksom. «Få jævla camper!» Og så gikk han, jeg visste faen hva camping betydde. Det er litt sånn som med unger, ikke sant, når de blir banket. Hele barndommen, de ender opp selv som foreldre med å banke sine egne unger. Det er litt med deg også. Du blir kjeftet på, og du har funnet ut at nei, det der er løsningen her etter. Jeg skal kjefte på folk når de gjør noe feil. Det er djupe spor den der henger. Men så seriøst, det var ingen som banket meg når jeg var på den der nettcaféen, men jeg husker mange som fikk slag i trynet, og en som ble tatt liksom sånn der kvertak rundt sånn, så dregde han av stolen, sånn her. Hva faen? Ja, masse sånn. Ja, altså. Jo, men det som slår meg nå, det var at det var jo ingen som stoppet dem. Nei. Hvis du har en sånn nettcafé, så må du jo faen med det ha sånn her dørvakter, basically. De som jobbet på nettcaféen var jo like gamle som oss. Det er jo det som var. Ja, så de sto jo bare der, så var det, ja, fett.
De kan faen liksom. Og så liksom bare, hei, hei, hva som skjer her, hva som skjer? Ah, faen, faen, han camper B-site. Åja, ah, ok, da så, carry on. Ja. Men dere, jeg må ta dere inn på et samtale, skjønner jeg, for tiden begynner å renne ut. Og jeg vil pushe det her igjennom, for jeg trenger litt råd ifra dere. Oi. Oi. Ja. For neste helg, eller helga det finnes jeg salva for det, Ole. Ja. Du tar den på, og så smør du bare, og så venter du den 2-3 timer, ja, og så vasker du den av. Ta bak for huden, Ole. Og så bare, hvis du fortsetter med det, så bare, ja. Da slapp du sånne gnagsår. Ok, da fikk jeg svaret på det. Tusen takk. Det var, men hvis det ikke var det du lurte på, så er svaret da at du tar ei pille, men du må søke for ikke drekke alkohol den uka. Ah, ok. Ok. Ja. Jeg skjønner jeg sånn. Ja, det var noe mer du lurer på. Neste helg, eller helga etter der, så har jeg blitt invitert på en såkalt humor-rassia i Bodø. Jaha. Vet dere hva en humor-rassia er? Er det det samme som gangbang? Nei. Er det som en bukkake? Det er ikke hva dere gjør i Moirana, leave me out of it. Ja. Humor-rassia. Humor-rassia. Det er det området for den vitsa. Ja. Ja. Det er om at uerfarne folk som har lyst til å drive på med stand-up skal gå opp på scenen framfor et publikum. Ja. Og være artig. Ja. Det er open mic, kan du si. Bare ja, nettopp. Du er jo på en måte booket på forhånd da, på at du har lyst til å prøve. Jeg har fått tilbud nå om jeg har lyst til å prøve. Skal jeg gjøre det? Ja. Jeg har ingen erfaring med stand-up i det hele tatt. Jeg har sett på en Jeff Dunham på Netflix, men... Ja, det bare kjøper. Hvordan ligner du Perle Nomsnes? Ja, ikke sant? Ja, det er mitt sikkerstek, og det er derfor jeg har jo tatuering her. Ja. For at, ok, har vi også vunnet oss noen poeng. Men Simon, er du ikke enig i at han er litt for tynn? Man må være litt tjukk hvis man er artig. Eller for å bli artig. Ja, nettopp. Thanks for the cover, bro. Ja! Trul Svensson. What? Han er kjempeartig. Han er tjukk. Ja. Erlend Åsnes er veldig artig, og han er tynn. Nei, han er ikke så artig som Fluffy, for eksempel. Han er tjukk. Ja, dere bare bitter fordi han har vært gjest der ennå. Han er Fluffy. Nei, men sær, kjør på. Men jeg vil gjerne høre, hvis du nå skal gjøre det her, hva er den første vitsen du skal si da? Ja! Det er det jeg tenker. Dette er et trial. Nei, her er trial. Ok, er vi klar? Vent litt da, så skal vi ta oss og skru av musikken her nå, så gjør vi oss klar for... Damer og herrer! Yes. Fra Fauske sentrum, vi ønsker velkommen til Fauskes store, stygge ulv. Nei, vi kan ikke gjøre det sånn som det her. Jeg kjenner for hjertet, jeg får ikke få puls nå, for faen. Også kjent som Fauskes Erlend Osnes, gjør klar alle sammen en god applaus nå, Simon, for voldelig Ole, ikke Ole! Ja, hallo? Hallo? Se, han flirer! Nei, men nå er jeg så debattert med meg selv, liksom, er jeg en artig person, eller, altså, har jeg en ting å gjøre på scenen her? Er det her det første du spørsmålet? Ja, det lurer jeg også på. Er vi? Kan dere slutte? Åja, ok, sorry, vi var i gang. Sorry, Simon, land deg tilbake. Ja, vi var i gang, sorry. Vi var i gang, sorry. Dette er et stand-up show. Ok, sorry, okay. Yes. Ok. Så jeg har lenge debattert... Nei, tenk på, skal jeg gjøre dette her? Jeg er så jævlig syk i høyet. Har jeg så oppmerksomhetsbehov at jeg vil gå opp på scenen og prøve... Fortell om vits! Det er viktig å øve på et dårlig publikum også. Yes, carry on. Nei. Ja. Nei, du klarer ikke mer. Jo, come on. Come on! Nei, jeg kan ikke fortsette nå. Jeg blir jo genert, for faen. Skjønner dere hvor stort jævlig utfordring det her blir for meg? Kom, nei, ok. Du klarer det. Kom, vi har trøy på deg. Kom igjen. Bare kom til første latteren, så er det en gang. Ole! Jeg har jo ikke skrevet noe, jeg har jo ikke begynt. Come on, for her. Jeg regner du skulle starte med det her. Ja, jeg tenkte å starte med noe alle og sånt, men gjør det på en litt artigere måte. Men jeg har jo ikke tenkt gjennom det. Jeg tenkte å ta blant annet den historien jeg forteller på podcasten vår, Patrik, om min telefonavhengighet og det blenkende lyset. Jeg følte at kanskje det var en fin historie å fortelle på i scenen. At jeg innbiler meg at jeg ser at telefonen blenk. Dette har jeg kanskje sett fremst i rad å drikke øl. Han har bare fått... Ja, men jeg står ikke på scenen. Dette er ikke en del av showet. Jo, come on! Could have fooled me.
Jeg synes i hvert fall det her var latterlig. Ja, men har du, okay. Men, så din, din stemme. Jeg føler jo at jeg med min YouTube-karriere har, at jeg kan være artig. Men fordelen med YouTube er at jeg kan kløffe det som jeg vil. Jeg må ikke gjøre alt live. Selvfølgelig. Men jeg har lyst til å lære meg å bli artigere, og på en måte kanskje prøve å se. Da synes jeg det her er en bra arena å starte når du bare har venner som sitter og ser på. Go! Nei, det skjer ikke. Altså, du må vende til, du som skal bli stand-up-komiker, du må vende til at når du går rundt og sier, ja, jeg er stand-up-komiker. Hva du gjør med? Jeg er stand-up-komiker. Nei, er det sant? Fortell en vits da. Fortell en vits. Ja. Da blir jeg å si, jeg hater folk som spør meg om jeg skal fortelle en vits, for jeg har faen ikke noen vits. Nei, men fortell en god historie. Go! Jeg tenkte jo kanskje at denne rasia-greia her skulle bli en god historie til neste podcast, men... Nei, men herregud, kjør på! Jeg har ikke tenkt igjennom hva jeg skal si, eller jo. Men er det, skal du liksom være sånn stand-up-komiker der, som forteller en sånn lang historie, og så har den en artig punch på slutten, liksom? Eller skal det må jo ha noen her? Artige punkter underveis. Er det en snap der? Er det en snap der? Se, den må du bruke. Jeg kan være artig som personlighetsmessig, for jeg ofte kan leve meg inn i situasjoner, og måten jeg bruker stemmen min på. Så det er jo det, jeg må bare finne de rette ordene for at det skal være artig. Sånn måten du bruker stemmen din på? Er det så jævlig vanskelig å bruke stemmen? Jeg visste ikke at det var en utfordring som stand-up. Er det så jævlig vanskelig? Jeg vet ikke. Nydelig. Nei, men det var et ganske dårlig show, Ole. Det må jeg ærlig drømme. Det har vært litt... Herregud. Det har vært dessverre litt... Men jævlig dårlig publikum også. Det er, det er ikke noe å se på publikum. Som vennene dine prøver vi bare å forberede deg på det verste, ikke sant? Som uvennene dine, så prøver vi å forberede deg på så det verste. Så når du står der, så er det plutselig jævlig... Fortell en vitt! Faktisk, hold kjeft. Ja. Jeg var sånn, er han Patrik her? Er han Simen her? Ok, da kjører vi på. Vi setter på bakerste rad. Setter på bakerste rad med sånn der sånn frakk og briller, bare bak. Josef! Er du sønn til Erlend Osnes? Åh, jeg sier... Ja, Hannes... nei, jeg kan... Bortkom det sønn. Nei, jeg klarer ikke å si noe nå. Nei, det er bra. Simen, kan du fortelle folk hvor de finner både oss og Ole, er du snill? På YouTube. Bra, Simen. Du finner oss på Facebook og Twitter og Instagram og alt det her. Alt av sånne fine ting skal stå i beskrivelsen. Du finner selvfølgelig Ole også på youtube.com/voldeole. Har du fått det nå? youtube.com/c/voldeliole. Ja, der ser du. Der er vi, vet du. Og har du ikke gjort det enda, så trykk tommel opp og trykk abonner. Sjekk ut voldeliole, og så får man jo bare si god helg videre den 2-3 timene den var. Lykke til på stand-up. Lykke til på stand-up. Yes, vi prates, folkens. Ha det bra. Hei da. Vi kan snakke om at, ja, gikk feil, jeg trodde jeg skulle på skavdans.